Tenk deg på cowboytida. Gamle hus. Det var sånn. Det var utrolig fin utseende på huset. Gammel skole. Hvit, stor, gammel skole. Flott sted. Med kjærligheten. Der bor pappa. Husk kjærligheten. Men ikke glem at det var da. Stefamilien bor der borte. Sa dem da. I en stor, hvit hus var det Abraham Lincoln som bodde i den da, før den blei gjort om med stein eller betong. Som nå i dag bor Donald Trump der. Kjærlighet er viktig. Ikke glem det. Hvordan var det de bygde biler på 1885? For det er jo da Mercedes Benz ble utvikla første gang. Med to seter, altså en spak eller ja. En sånn en ting, altså bare bam, bam, bam. Så ut som en papphus nesten. Det er ikke langt unna. Og nå i dag så ser det ut som noe helt annet. Med tak, dører, vindu, solskjerm eller whatever. De har så mye duppedingser på biler nå i dag. Holder det ikke med den gamle teknologien som vi hadde? Jo, det holder massevis med de gamle bilene som vi hadde på 40-tallet, 30-tallet, 20-tallet, 19... I hvert fall 1900-tallet. Ikke det som kommer etter 1960-tallet. Det er bare tull. Førstemann til å få bilen opp i 100 km i timen. Førstemann opp til 200, bare sånn. Hvor dum er folk? Tenker jeg. Hvor dum er folk? Lite IQ. Vi trenger ikke fart. Det trenger vi ikke. Vi har den spenningen vi allerede har, og det holder. Det vi trenger, det er å utvikle oss sjøl. Og ikke biler eller hus eller lyspærer. Litt lys, det skader øya våre. Hvordan var det før i tida? Før i tida så lagde man leikene sjøl. Hjemmelaga. Det er gammelt. Det var vi som privat individer, folket sjøl, som lagde ting. For moro skyld. For å utvikle og tenke. Det er en del av kreativiteten av oss mennesker. Det er viktig å bli kreativitet. Nei, bli kreativ igjen. Det er på tide å tenke nytt nå. Business finnes fortsatt, men på en god måte. Med kjærlighet i hjertet.